Ja, da skal vi vise hvor vi får lagt inn enten fravær eller merknad. Og da har du registrert fravær, orden, adferd på en elev, der som vi var i stad. Og så går en på den klassen som en skal registrere det på, etter at en har fått timeplanen oppjustert. Og da ser en her i, dette er en fredag, og da får en opp muligheten til å notere her. Så hvis vi finner en elev som skal være vekke i for eksempel andre time, andre økt, noterer en hake på han, og så går en innlegging av kommentar her. Og da, her er det en knapp som ikke skal telles opp. Det er ikke så ofte en får anledning til å bruke den. Da må en se i skolereglementet seg. Men det hender vel hvis det er helt spesielle tilfeller den kan brukes. Altså det her, hvis ikke det er noen grunn, så trenger en ikke skrive noe, eller en tar ukjent grunn. Egenmelding kan jo være at en har fått en beskjed. Og her kan det for eksempel være tannlege. Og så trykker en på lagre, så vet den registrert. Og hvis det er merknad, her har en for sent, eller andre ting. Og når det gjelder adferdssider, så er det jo ofte ukonsentrert eller ikke deltar i undervisningen. Det kan enda spesifisere eller meg, men jeg må huske at disse tingene vet jeg offentliggjort blant andre eleven, og kanskje foreldre får sette, sånn at det bør stå i forhold til ordensreglement, liksom. Ja. Og jeg trykker på lagret til slutt.